Hallo alle sammen, det er Matboksen her. Velkommen til Roblox Snowman Simulator. Dette har jeg spilt litt før, og jeg ble skikkelig addiktet til dette her. Det var veldig gøy, det bare bygger. Det er om å bygge verdens største snømann. Den blir større og større for hver gang, og så får man rebirth etter hvert. Jeg husker ikke helt hva man spiller, for jeg er ganske lenge siden, men jeg har alle disse pettene. Og se, min festive kitty glitrer. Jeg tror faktisk jeg fikk noen legendariske pets. Jeg husker ikke helt hvordan jeg spiller, så vi får bare begynne å samle. Se som jeg har litt penger fra før. Jeg har 492 000 gull, 102 000 sølv og ingen snøballer. Men hvordan er man lager snømann igjen? Oh, sånn! Ok, la oss bare samle snømanner. Og så er det sånn, jo mer pets du har, jo mer snø og så videre samler dem samtidig. Samtidig at du blir raskere og så videre. Vi har ganske mye snø her. Vi kan fortsatt samle ganske mye snø. Vi kan samle 236 snø før vi må gå tilbake til snømannen vår. Så jeg bare fortsetter å samle. Pet coal! En pet coal. Det her er så sykt at folk bare går rundt og liksom samle snøballer og så lage snømenn. Jeg husker ikke helt nøyaktig hva alle tingene er til. Vi får sånne candy canes. Jeg husker ikke hva de er til. Vi har 651 røde. Jeg tror vi kunne bruke de til å få enda mer, til å få noen gull eller sølv eller noe. Jeg husker ikke nøyaktig. Og så husker jeg at over skyene våre så er det bosskamper og så videre. Oi, det går ganske høyt nå. Så vi må få klatre opp på sikt og se hva vi kan finne der oppe. La oss åpne litt flere presanger. Jaha. Og stemmer også sleden min. Skal vi se, vi har ganske mye snø, men hvis jeg bytter til snø, nei, her har vi sleden min. Vi kan ri på sleden, og jeg mener var det sånn at hvis du hadde sleden, at den samlet snø for deg imens også? Jeg mener, ja, og stemmer, jeg kan hoppe helt sykt høyt. Jeg har dobbelt opper, det stemmer. Petten gjør det for dobbelt opp og sånn, det er skikkelig nice, det liker vi så godt. Ok, vi har en del snø. Jeg tror vi skal levere det til snømannen min. Her er min snømann. La oss se, vi trenger 235.000 for å få hele snømannen, og vi har nesten. Out to snowman! Wow, jeg er fanget inn der. Se på min gigantiske, kule snømann, folkens. Den går høyt opp, altså. Jeg liker at når det starter, så er det liksom en sånn liten snømann på bakken, og nå er den gigantisk og går helt høyt opp i skyene. Vi må fortsette å samle enda mer. Vi har snart en full snømann. Snowman skin bonus! Wow! Kult, vi fikk penger. Vet du hva, jeg tror vi faktisk har nok til å få hele snømannen igjen, så la oss bare gi litt mer snø til vår snømann. Den er max level! Og da kan vi gå hit, og så... Hei, snømann! Wow, hva skjedde? Oi, jeg må hoppe over her. Wow, presang! Hjelp, jeg faller! Ok, la oss åpne vår presang, folkens. Hva får vi av snømannen vår? Vi fikk en del sølv. Jeg tror vi bruker det til å åpne sånne gift-bokses. Ok, fantastisk. Nyårsskatten min er level 19. Og så kan vi ta Rebirth. Da fikk vi en sølvbonus, og snømannen vår er død. Vi ble Rebirth 71. Skal vi se. Jeg må bare sjekke litt hva vi har først. Her er min ride. Den kan få lov til å stå der mens. Boing! Jeg kan bare hoppe. Da beveger jeg meg så fort allikevel. Skal vi se. Her har vi julefactoryen. Her kan vi bytte mot ting. Iced? Den er ny, tror jeg. Jeg tror ikke Iced var det sist gang. Jeg tror Iced er ny siden jeg spilte sist. La meg 9,7 millioner sølv. Det har vi ikke. Vi kan ha Fabled. Heroic. Epic. Her har jeg en del. Jeg har ikke. Jeg tror alle etter Epic er nye siden jeg sist spilte. Jeg har nesten råd til Heroic, så jeg tror jeg skal spare på litt sølv. Så jeg kan kjøpe en Heroic Pet. Fabled sånn er litt dyrt, og Iced er enda dyrere. Men, jeg regner med at jo større snømann vi får, jo mer penger kan vi få. Snømann skin bonus! Hva brukte gullet til? Husker jeg ikke helt. Det er så fantastisk å bare hoppe opp på sånn her. Ja, fantastisk! Vet du hva? Jeg må opp der. Vent. Hvordan kommer vi opp dit igjen? Jeg tror vi kunne gå opp hit eller noe, og så... Det er en eller annen måte vi kan komme oss opp dit på. Men jeg husker ikke helt hvordan. Hvordan jeg kom opp til skyene, husker jeg ikke helt nøyaktig. Jeg mener det var et sted vi kunne gå til for å liksom komme oss opp opp i himmelen. Men hva er dette for noe? UGC? Hva er dette for noe? The North Pole. Angelic Golden Wings. Jeg vet ikke hva det er for noe. Og det er avatar item, så jeg kan ha den på meg. Jeg skjønner. Så har vi sleder. Jeg har den som er sleden. Vi har fått en ny sånn Rocket Slay som vi kan kjøpe. Koster 5 millioner. Det har vi ikke penger til nå. Nå skal vi kjøpe skins til snømannen, skal vi se. Jeg har den equipped, og jeg kan kjøpe den for 700.000. Men hva er det jeg bruker gullet til igjen? Jeg husker ikke, hva er det jeg bruker gullet til? Jo, og her kan vi så samle litt penger. Skal vi se. Jeg kan levere inn de, så får jeg
litt grann sånne canes. Sånne gull og sånt. Men jeg husker ikke hva man bruker gull til. Det er så mye nytt som har kommet siden sist jeg spiller, så jeg vet ikke hva alt dette er til, liksom. Wow! Fyrverkeri! Og han får store snømåler. Vent, har de fjernet våpen? Har de fjernet våpen? Det virker nesten som de kan ha fjernet våpen, fordi før så var det våpen. Så du kunne bruke det å ta de der tingene oppi der med? What? Jeg tror kanskje det er fjernet våpen, jeg. Hvorfor? I don't know. Ja, de må ha gjort det. De må ha fjernet våpen. Så rart. Vent, hva er dette for noe borte her? Og her er bosser. Mysterious portal. Den åpner seg ikke enda. Jeg skal prøve en boss etterpå, men jeg må bare samle litt mer snø. Det raskeste er bare å gå rundt i ring sånn. Det går kjempefort, bare wii, boing. Samle snø, rundt i ring, det er det raskeste. Vi legger til snømannen vår, se på alt sølv du får, inn. Se på alt sølv du får, og alt gullet. Helt fantastisk. Jeg lurer på nok penger faktisk å kjøpe den ene gaven nå, har vi det? Heroic, 1,1, vet du hva? La oss gjøre det, vi kjøper en heroic present. La oss se hva vi får, får vi noe legendarisk? Jeg fikk en common red nose sprite. Så teit, den er common, men kanskje den er bedre enn noe vi har på likevel. Skal vi se, la oss gå til pets. Dette er alle tingene vi har. Åja, du kunne bruke gullet til å levele opp pettene dine. Stemmer. Jeg tror ikke den er bedre enn de tingene jeg har på fra før, egentlig, dessverre. Det ser ikke sånn ut. De andre er jo epic og sånn. Den er common, den er heroic tiger, da. Men den er common, så disse som er epic og sånn er faktisk bedre, så vidt jeg vet. Åh, den katten min har jump 154. Ok, men kult. Vi får bare spare opp enda mer snø, enda mer penger. Og så må jeg prøve en sånn boss også. Kanskje der våpenet mitt blir, da. Fordi jeg har jo hatt masse våpen, husker jeg. Som var ganske nice til å ta de monsterene med. Men det blir borte. Ok, la oss få en snømann til. Og så skal vi få en til presang. Wow! Ok, da skjer en boss. Vent, kan jeg hoppe ned dit? Kan jeg hoppe dit herfra? La oss åpne gaven vår. Hva kan det være? Wow, vi fikk candy canes. Og vi fikk en million candy canes. Men jeg vil hoppe ned her. Hihi. Og det er enda høyere opp. Men kan jeg bare ta den her? Wow! Og her er ting! Her er våpen! Og jeg kan skyte dem. Yes. Å nei, de skyter tilbake. Det er ikke bra. Nei. Er litt sånn. Underlever dette å være her oppe, eller? For disse hadde ganske mye liv. Hjelp. Å nei. Ikke drøp meg. Jeg tror ikke jeg burde være her oppe. Å nei, jeg hopper ned. Det var litt skummelt å være der. Jeg går hit i stedet. Vi kan ta åpne den gaffepakken. Fikk enda mer candy canes. Jeg tror kanskje noen av de tingene har blitt nerfet. Jeg tror jeg går ned igjen. Wii! Pepperkakemann! Vent, hva er dette? Her er vi matboks, vent. Er du her for å slåss mot Gingy? Har du sett Gingy? Han dreper i dag, altså. Kan jeg få tilbake livet mitt? Prøv å ikke skade Gingys fist på hodet ditt for mye. Hæ? Har jeg fått tilbake livet mitt? Jeg vet ikke helt. Vi prøver å ta Gingy, folkens. Sammen med de andre personene. Wow! Åja, det var ikke så vanskelig. Jeg skader ganske mye, jeg kan bare hoppe for å komme vekk. Boing! Vi skyter den med blasteren vår. Boing. Vi har ganske mye skade. Å nei, han prøver en sånn shockwave attack. Jeg vet hvor mye liv jeg har, jeg tror jeg har fått tilbake livet mitt. Boing! Vi hopper rundt og skyter, fantastisk. Vi tar Gingerbread Man, wow! Boing. Han er nesten ute, folkens. Der beseiret vi Gingerbread Man, fantastisk. Supert! Yay! Fikk gullbonus og sølvbonus, bad ginger... Breadman er beseiret. Han personen bare hopper og går det. Jeg elsker spill som har dobbelthopp. Det bare føles så nice. Whee! Og det er enda flere bosser nedover. Da kommer han sikkert til å ha det kjempelett. Jeg one-hit-killa den der pepperkakemannen. Kom igjen, Mr. Jetty Giant. Det er meg mot deg. Det er meg mot deg, Mr. Jetty Giant. Jeg ville bare prøvd hvis jeg var deg. Oi, det var litt for lett. Ok, vi klarte ganske greit. Skal vi se... Jeg tror jeg skal ta snømannen min opp igjen. Og så prøver vi å ta... Skal vi se, er dette min snømann? Kan jeg komme opp hit? Vent, er dette min snømann? Er det ikke det? Nei, det er ikke min snømann. Where is my snømann? Er det her? Her er min snømann. Ok, jeg tror den er litt for vanskelig for meg. Men vi tar denne, vi tar grizzlybjørnen. Vi prøver å ta grizzlybjørnen. Kom igjen. Og den til personen her. Oi, jeg ble med på slutten. Wow, shit. Oi. Kom igjen. Gå litt igjen. Ja da. Ok, jeg fikk ikke angrepet den så mye, for jeg kom litt sent. Vet du hva? Jeg har lyst til å prøve den øverst også. Vi må se om vi kan få det til. Ok, jeg vil prøve den her. Kan jeg klare den? Vi prøver. Den har ganske mye liv. Men så lenge jeg ikke blir tatt selv, så tror jeg så ganske greit. Jeg gjør 32 000 damage per skudd, da.
Så det seg selv jo ganske nice. Jeg får syk kule gaver av den her, altså. Wow. Og jeg vil ha de tingene. Nå, ikke trukk meg. Jeg vil bare ha de der candy canesene. Gi dem til meg. Yeah. Ikke prøv deg. Wow, jeg fyker. Oi, der mistet jeg min liv. Jeg tror kanskje... Jeg får livet mitt sakte opp igjen. Ok, greit. Men han angrep mye. Så jeg vil ikke holde meg unna. Det var bare at jeg ville ha de candy canesene som var under han. Ikke drepp meg. Wow. Grimlock King, ikke prøv deg. Det er bare... Du må bare hoppe når han gjør det greiene sitt. Så ikke du dør av liksom shockwave-angrepet. Wow. Snowman skin bonus. Ikke prøv deg. Don't you dare. Men det skulle gjerne vært noen flere personer her enn bare meg selv, altså. Vi er cirka halvveis, folkens. Snart halvveis. Og nå ble det natt, faktisk. Jeg holdt på ganske lenge. Wow, ok, jeg mister liv igjen. Jeg kan ikke dø nå. Han er snart død. Vi kan ikke dø. Jeg må få tilbake livet mitt. Han traff meg. Ok, kom vekk fra han. Jeg kan ikke dø nå, som jeg er så nærme. Det skjer ikke. Jeg kan lukte på det. Vi klarte det, folkens. Vi klarte det. Vi beseiret Gumdrop King. Vi fikk en veldig fin bonus. Vi fikk masse gull og masse sølv. Og en del candy canes. Fantastisk. Det var verdt det. Ok, la oss komme oss vekk herfra. La oss ride på vår sled. La oss gå ned. Vi må bytte inn alle våre canes. Skal vi se. Hvor er... Å nei. Hvor er det jeg finner magic fuel da? Jeg vet ikke hvor man finner magic fuel. Uansett, la meg bare hoppe ut av sleden min. Vi kan bytte, vi har ingen gule, men vi har noen røde. Vi fikk en del der, og så har vi noen grønne. Supert, nå har vi ganske mye gull. Skal vi se. Vi har også en del sølv. Skal vi se hvor mye kostet det for... Vi kan kjøpe en Fable, folkens. La oss kjøpe en Fable. La oss se om vi får noe kult her. Vi kjøper en Fable-presang. Den kommer med en Bashful Pup, men jeg håper at siden den er såpass dyr, at den da er... Ganske bra. Ikke sånn veldig. Men hvor er det jeg kan se hva jeg har på? Jeg har på alle disse. Polar Hippo. Festiv. Er den bedre enn Polar Hippo? Vet du hva? Jeg tror ikke den er bedre enn det jeg har på meg, faktisk. Jeg tror faktisk ikke den er bedre enn det jeg har på meg. Vet du hva? Vi leveler opp Newest Cat til level 20. Den er Legendary også, faktisk. Epic Tar Legendary. Da er den level 20. Fantastisk. Denne her er også Legendary. Snow Wolfen. Jeg skal bare fortsette. Vet du hva? Jeg tror jeg bare fortsetter å oppgradere Newest Cat'en. Hvorfor ikke? Og en til. Level 22. Newest Cat, folkens. Supert. Vi må rebirte. Her er huset mitt. Her er snømannen. Hei, min snømann. Vi må rebirte. Det er på tide å rebirte. Yes! La oss gjøre det. Vi fikk litt gullbonus. Ikke så veldig mye, men... Men ingenting. La-la-la-la-la-la. Vi samler snø. Vi samler så mye snø. La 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 la, la oss adde til snømannen vår, og så samler vi enda mer snø, hihi. Men spillet er skikkelig addicting, det er så gøy å bare samle masse snø, og så bygge større snømann og få pets som gjør deg bedre, gjør mer hopp og så videre, så ta de bossene var det gøy også. Fikk faktisk ganske mye gull og sølv for å ta de bossene, i hvert fall den ene som var ganske vanskelig. Så det var faktisk ganske nice, skal vi se, vi gir mer til snømannen vår. Er det nok, må man tro? Det var nok, la oss få vår presang. Ho. Tusen takk, snømann. Vi fikk mer snø. Nei, vi fikk mer sølv, mener jeg. La oss falle ned. Snømannen vår er huge, altså. Den er gigantisk. Rebirter vi en til. Supert. Skal vi se. Jeg har lyst til å spare opp, folkens, til et dyr til. Så jeg må bare fortsette å samle enda mer snø. Vent. Vi må sånn sjekke hva det er for noe. Jeg skal bare legge frem litt snø, og så må vi bare sjekke hva den portalen er for noe. Vet du hva? Det må skje. Hvor er portalen? Her borte. Jeg må inn og se. Jeg er nødt til å se hva det er for noe. Hva kan det være? La oss gå hit. Hvor er vi nå? Oi! Hva er dette for noe? Det er ting her borte. Er det folk som er døde her, eller bare samlet ting her? Vi får ting. Men det er ting som eksploderer her. Er det farlig? Jeg vet ikke. Jeg går i hvert fall og samler dette her. Det er ikke så veldig mye, da. Så veldig mye er det ikke. Men er dette en slags battle arena? Hva er greia her? What's up with this tree? Er det bare liksom samle alt du finner? Har du en viss tid på deg til å liksom samle alle tingene? Er det som man skal ha liksom? Boing. Men liksom dette her er jo ingenting. Det er raskere for meg bare... Jeg tror jeg får mer ting av å bare... Jeg tror faktisk jeg får mer ting ved å bare rulle snømennene faktisk. For det var ikke så veldig bra ting her inne. Og så er det vanskelig for meg å treffe alle disse tingene. Men jeg får noe for å ta alle da. Det vet jeg ikke. Er det noe mer her? Sorry, mennesker. Jeg tror jeg først måtte mølle, fordi jeg har samlet alt som er her, så vidt jeg vet.
La oss putte på mer snø på vår snømann. For enda en pakke. Vi elsker pakker. Whee! Oi, det var en stor pakke. Håper det er noe sykt bra, Julenissen. Hva er det vi får, Julenissen? Er det noe bra? Vi fikk en del candy canes, ok? Thank you for the present. Whee! Jeg skulle ønske det var gule candy canes da, fordi jeg har vært mer. Boing! Wow! Der spratt vi, gitt. Rebirth, der fikk vi litt mer sølv. Fantastisk. Jeg skal bare gå og bytte ut mine canes. Mot... Å, det er gull vi får av det. Stemmer, vi får gull fra det. Jeg tror man litt mer sølv for å ha råd til den... den gaven med en dyr inni, som jeg har lyst på, som var sånn... Ganske nice. Jeg husker ikke helt hva det heter. Sånn. Da har vi nok igjen. Dette går så fort at det folker inn, så vi får enda flere pakker. Supert. En litt breiere pakke denne gangen. Hva er det oppi her? Er det sølv? Det var sølv. Det er det vi trenger. La oss falle ned igjen. Whee! Og en gang så har jeg lyst til å få den aller dyreste pakken. Den var dyr da. Den kostet 9 millioner eller noe. Men det tar ikke så lang tid. Liksom, vi har allerede 3,4 millioner. Men vi sparer dette en annen gang, folkens. Nå må vi kjøpe en Fabled. Jeg tror vi råter både en Fabled og en Heroic. Vi starter med å kjøpe en Fabled. La oss se. Hva er det for oppi her? Jeg fikk en Rare! En Shiny! Og det er Shiny, det er det som er! Åh, en Rare Shiny. Den må jo være ganske bra. Åh! Se på denne, folkens. Den har helt sykt mye i alt. Collecting, damage, jump og health. Jeg tror hvis de er shiny, så har de en ekstra skill. Så det er jo egentlig veldig bra. Men skal vi se hvem kan vi bytte den til? Equip. Ok, jeg må ta vekk en. Hvem er det jeg har med meg? Vi har med meg to nutcrackers. De er kanskje ikke så bra. Jeg tar av den ene nutcrackeren, og så putter vi på Ted. Åh, dude. Så nice. Da har vi enda en shiny. Kanskje vi kan klare å få et helt party med shiny etter hvert, folkens. Den er veldig bra. Den har skikkelig masse i alt. Det liker vi. Og vi har råd til... Vet du hva? Jeg skal bare samle sånn at jeg har råd til akkurat en heroic til. Skal vi se. Vi kan få noe bra der også. Hvis vi får en epic eller legendary, så kan den også være veldig bra. Dette er sånn spill som er så vanskelig å slutte, for det er bare sånn, ok, litt til, litt til, litt til. La oss se hva vi får i petten, liksom. Hvor er min snømann? Hvor er det jeg bor hen? Og her borte er det. Her borte. Jeg ser det. Vent, nå kan jeg ha mye mindre snø på meg. Åh, kanskje fordi jeg puttet bort den nutcrackeren. Kanskje den gjorde sånn at jeg kunne ha mye mer i sekken min. Men det går fint. Det går så fint, Tate. Det går så veldig fint. Ok, nå har vi råd til å kjøpe en ting til. La oss se hva vi kan få fra Heroic. Vi kjøper en til. Få en legendarisk. Åh, vi fikk enda en Red Nose Sprite. Den er bare common. Ja, ja. Sånn går det, sånn går det. Men nå, folkens, tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen av Snowman Simulator i Roblox. Hvis du likte videoen, legg en like og abonner på den for flere videoer, så ser jeg dere neste gang. Ha det bra!